Gode filosofiske dialoger. Dette her er en forelesning av meg, Andrew Thomas, på KRLE 102 på grunnskolelærerutdanningen ved Høgskolen i Østfold. Så nå som vi har snakket om de ulike grunnene til å drive med filosofisk dialog i klasserommet i timen, som jeg håper dere husker fortsatt, skal vi snakke litt om kjennetegn til gode filosofiske dialoger. Og da må vi snakke om lærerrollen, om muntlig deltagelse og om metakognisjon, så vi går rett til det. Så det er, som jeg har nevnt før, flere ideer om hva som kjennetegner den gode lærerrollen i filosofisk dialog, og du kan gjerne eksperimentere med det i klasserommet selv. Den ene er at du blir en del av samtalen selv, og du deler dine meninger og du deler dine oppfatninger. Men gjør det på en måte som på en måte forstyrrer. Ofte så er det et poeng å komme med et forstyrrende element, fordi vi trenger ofte å bli dyttet ut av den livsfilosofien som vi allerede sitter med. Og om du liker det eller om vi ser det eller ei, barn på alle nivå er allerede ganske satt i sin oppfatning av verden, fordi når vi først har lært oss noe om verden, så tror vi på det, og da er det en forstyrrelse som skal til. Og ofte så er det et poeng å bidra med den forstyrrelsen som en del av samtalen ved å delta i den selv. Men det er ikke alle som gjør det på den måten. En annen måte til å tenke gjennom dette er å tenke at læreren har en litt større rolle, ikke som en på en måte immanent del av samtalen, men at læreren skal styre litt mer. Men du kan også oppfatte det som på en måte læreren skal være djevelens advokat, eller læreren skal bidra med det forstyrrende og ikke nødvendigvis komme med sine egne ideer. Og så er det noen som mener at det er et poeng å på en måte at læreren skal fjerne seg litt fra samtalen og bare være den som fasiliterer. Og det også er en god tilnærming. Da har du fortsatt ansvar, da må du fortsatt delta, men du deltar ikke nødvendigvis som en samtaledeltager. Du deltar som en måte til å skyte inn eller dytte på noen og si at kan ikke du si noe mer om det, men du er ikke kommet med dine egne innspill på samme måte. Du er fasiliterer. Min egen holdning eller min egen metode har alltid vært at jeg først deltar som leder og deretter deltar som samtalepartner, men overgir ledelsen til en av elevene, slik at jeg lærer dem å lede, og så leder de, fordi det også er noe man skal være god på. Men da deltar jeg som samtaledeltager selv. Jeg har snakket med Guro Hansen Helskog om dette, og hun deltar konsekvent som fasiliterer. Og det kan hende det har noe med å gjøre at hennes mål med dialogen er litt grann annerledes enn min. Begge metoder synes jeg har vist seg å fungere veldig bra, men de har ulike elementer som det er viktig å være obs på. Ok, noen av elementene. Et målsetning for dialogen, uansett hva slags rolle du har selv, er at alle elever skal delta. Det vil si at du ikke skal dominere selv. Det er et poeng at du skal egentlig holde kjeft mest mulig, nettopp for at alle elever skal slippe til. Legg merke til at det er ganske fristende da, og akkurat sånn som når vi er lærer selv, og vi er en del av vår oppmerksomhet på det som elevene har kommet med elevenes egne bidrag. Det er veldig bra, fordi det betyr at vi må offre vårt eget synspunkt, men vi må passe på at vi ikke gir all vår oppmerksomhet til de elevene som deltar veldig aktivt, og glemmer da de som forsvinner. Alle elever skal delta, alle helst, og da må vi vie vår oppmerksomhet til som de som blir litt stille. Dette er en læringsprosess, men min erfaring er at elever deltar, også de som er ganske stille i en samtale, antageligvis litt mer enn i en presentasjon. Så det er bare å være oppmerksom, ikke la den ene eller de to elevene dominerer hele samtalen, men å gjøre det du kan for å trekke ut alle.
Som sagt, dette er en læringsprosess, og det skal godt gjøres at alle deltar på dialog nummer én. Men kanskje dialog nummer syv eller nummer åtte, da får du en dialog når alle har deltatt. Og aller helst skal alle elever ha deltatt når vi kommer til dialog nummer tre, f.eks. Og så er det en enorm forskjell mellom dette her, når du stimulerer, du prøver å forstyrre sjøl og sette folk i gang og prøver å dytte på elever og stille spørsmål sjøl, og de svarer til deg. Og dette her, når elevene delvis fordi du har forstyrret dem, delvis fordi du har satt dem i gang, men at de svarer til hverandre. Og det er klart, det er mange fordeler til denne modellen her, der de svarer til hverandre. Det er det faglige, dvs. Si at de lærer seg å ta hverandres perspektiv, men også at de lærer fra hverandre. Og det er ofte at du har sagt noe 10 ganger, men ingenting har fungert. At da elever vil lære seg bedre av en annen elev. Men det er også noe med dannelse, at elever klarer å håndtere sine kolleger og snakke med sine kolleger. Og de venner seg til sånne ting som hverandrevurdering og læring generelt. At alle disse ting har pedagogiske konsekvenser i tillegg til KRLE-spesifikke konsekvenser. Og så ideelt sett, før du avslutter dialogen, så skal du ha stilt spørsmålet 'Hvordan gikk dette her?' La oss tenke igjennom gjennom filosofisk samtale som en sjanger, om KRLE som et fag. La oss prøve å finne ut hvordan vi kan bli bedre i dette. Og det gjerne heter i faglitteraturen metakognisjon, eller i den overordnede delen av læreplanen 'Å lære å lære'. Metakognisjon handler om mer enn bare selvkritikk eller selvvurdering. Det handler om en grubling over hva er det jeg gjør egentlig til hverdag? Hva er det som skjer når jeg setter meg ned foran denne datamaskinen her, og i mitt tilfelle tar opp en video for å undervise mine studenter? Det handler om å gå litt ut av hoveddelen av det du driver med, og reflektere over selve aktiviteten. Selve livet som vi lever, og tenke gjennom det, gjerne sammen med andre. Hvor mye tid er det egentlig elever får til å tenke over det å være elev? En ting er at de kan være gode i KRLE, en ting er at de kan være gode i matte. Men hvor gode er de til å være elever? Og det er merkelig at vi tenker ganske mye gjennom det i nesten hvilket som helst yrke. Men hvis ikke vi tenker igjennom det som elever, som folk som driver med læring, så er det mindre muligheter for å bli bedre på det, på det overordnede planet. Det er nok en funksjon av den filosofiske samtalen. Så dette siste, dette med her er det ulike kilder som både er på pensum og som ikke er på pensum. Dette siste med ydmykhet og lære å lære og bli bedre og ha et godt forhold til kunnskap, det er et religiøst så vel som et filosofisk anliggende. I tillegg til å være en viktig del av pedagogikken og lærernes og skolens egen plattform når det gjelder syn på fag og syn på kunnskap. Så det er viktig å være bevisst på at KRLE bidrar til pedagogikk på andre måter enn bare etikk. Den har også noe å si om hva filosofi er, og hva kunnskap er som sådan. Så tenk gjerne om dette fremover i løpet av dette semesteret. Hvordan kan jeg lære om religion, men hvordan kan jeg bruke stoffet som jeg underviser om, for å lære elever å lære, og lære elever å være elever. Fordi det er bare slik vi egentlig tar elevenes egen undervisningskarriere eller utdanningskarriere for alvor, sånn som vi bør.